Tenk at jeg er fra Stordal, er dere? Og du har det over øyet. Tenk at jeg har laget så flotte toner. Sjøsom kan ha laget flotte toner derifra til Stordalen og har en sånn kattedal. Nå skal orkestret gå. Jeg kan bare bli sittende. Hva er det du styrer meg egentlig? Jeg er så klar til neste stykke. Nå skal vi over i romantikken. Max Bruch, som er en tysk komponist, som levde i romantikken, og samtidig også med Edvard Grieg, med Chopin, med musikere som skildret naturen, som uttrykte kjensler gjennom musikken sin, i en tid der veldig mange nasjoner var i støpeskjeia, var unge. Tyskland ble samlet i 1877. Det var viktig å gi kunstnerisk identitet til folk innenfor nye grenser. Og det kjenner vi jo igjen fra Sjøløy, men vi er jo en ung nasjon vi også, 1905, unionsoppløsningen med Sverige. Da var det viktig å ha en Grieg som kunne sette toner på setrene våre, på fjordene våre, på stemningene som er i dette landet, og ikke minst da malerne også, og forfatterne. Det viser bare hvor viktig kulturen er for at vi skal føle en felles identitet. Vi skal høre et dobbeltkonsert for fiolin og bratsch fra Max Bruch, et av vårt fineste stykke, og vi skal ha to framifrå musikere som skal framføre den for oss. Det er en av Norges mest aktive fiolinister, Anders Kjellberg Nilsson, som da var leia Trondheims-solistene da de ble Grammy-nominert for sin plate Divertimenti. Også Povilas Syris Gilgota, som da er medlem av Oslo Filharmoniske. Det er faktisk 8 komponister som har skrevet verk til han. Han kommer fra Kaunas, som også orkestret her kommer fra, så han vil helt sikkert føle seg hjemme på denne scenen, på Skodde, på Fjordkadensa. Har dere fått Fjordkadensa-stemninger nå, folkens? Er dere klar til å ta inn mer? Ja, ikke sant? Gi deg en skikkelig applaus!